Okay, Sly. Ryktet på gata at Salim Al-Kupar har gått I skjul, men at han fremdeles I området. Vi må finne ut hvor han gjemmer seg, og finne ut hvorfor. Og for å greie det, har jeg bygget en ny leke til deg. Kult! Det en robotskilpadde Butler? Nei. Etter å ha samlet data fra forfedrene dine, har jeg greid å få oversikt over Cooper-DNA-et. Jeg har modifisert kikkerten din med et nytt visuelt styresystem, som jeg har programmert til å registrere alt Salim Al-Kupar har vært I kontakt med. Oi, Bentley! Det her jo helt science fiction! Av lampene. Han må ha vært skikkelig desperat. Aktiver kikkerten din og scan området rundt. Du skal kunne se en glød rundt alle tingene. Sly, den døra hører ikke hjemme her. Du får ta et bilde av den også, så jeg kan analysere det. Ok, Sly. Gå ut derfra og dra til landsbyen. Mens jeg fikser dette. Trenger fremdeles mer data, Sly. Fortsett å lete. Jeg registrerer noe I nærheten av deg. Ja, Salim I hvert fall nøye med hvordan han ser ut. Sly, bruk kikkerten. Jeg registrerer noe I nærheten av deg. Dette ser ut som et fredelig sted. Skal vente på at Salim bruker dette stedet til meditering. Sly, det noe I nærheten. Bruk kikkerten.
Interessant! Ser ut til at Salim nylig har prøvekjørt denne kamelen. Ok, Sly. Jeg samler dataene her, og det virker som Salim er på en båt. Heisan, du er Salim Al-Kopar, ikke sant? Og hvem er du? Altså, det er litt komplisert. Jeg er en tyv som deg, men jeg er ny i byen. Hva om du blir med til skjulestedet til gjengen min, så kan jeg forklare nærmere. Hva om du går og slikker en kamelpukkel? Ok. Hør her, jeg vet at du har problemer. Jeg er her for å hjelpe deg. Jeg kan forklare alt, men vi må gå et trygt sted og prate. Dessuten, ser du sulten ut. Har du lyst på litt mat? Mat? Haha! Hvorfor sa du ikke det med en gang? Jeg er med! Tilbake på skjulestedet ble alle introdusert, men Salim stappet i seg mat. Han fortalte oss om problemet sitt. En ny dame, frøken Decibel, hadde kommet til byen og begynt å slenge rundt seg med penger. Man trengte ikke å være et geni for å skjønne hvem som var Le Paradox-representant her. Salim og de tre gjenværende tyvene hadde bestemt seg for å gjøre et siste kupp før de pensjonerte seg. Og frøken Decibel var målet. Det er klart, med teknologien hennes var det ingen sak å fange røvebrødrene til Salim. Og siden det skjedde, hadde han prøvd å komme opp med en plan for å befri dem. Bentley gravde opp interessant bakgrunnsinformasjon. Frøken Decibel kom fra en velstående familie. Hun var lidenskapelig opptatt av klassisk musikk. Dessverre viste det seg at total mangel på musikalitet og et ekstremt temperament var en meget ustabil kombinasjon. Etter å ha blitt utsatt for en ulykke under et raserianfall, kunne hun ikke lenger spille musikk. På en normal måte. Men da hun oppdaget at hun kunne kontrollere folk med hypnotiske toner, var en ny kriminell født. Hun brukte talentene sine til å kontrollere andre og tvinge dem til å utføre forbrytelser. Vi fortalte Salim om Le Paradox, og det virket merkelig nok som om han forsto det. Den dårlige nyheten var at han ikke var fullstendig overbevist om at vi var der for å hjelpe ham. Jeg skjønte at jeg måtte bevise at jeg hadde ærlige hensikter. Igjen. Okay,
Det ser ut til at Salim har tapt en formue på å spille på kameler. Så mye at han måtte panse etter røverantrekket sitt. Hvis vi kan kjøpe det tilbake til ham, blir det sikkert lettere å få ham til å samarbeide. Kjøpmannen er helt paranoid og har masse sikkerhetsutstyr. Stedet er en festning, og han går aldri ut. Alle forretninger gjøres gjennom en åpning i døra. Jeg tror dette er en av de sjeldne tilfellene hvor vi rett og slett må følge spillereglene og gi ham det han vil ha. Som du kanskje kunne tenke deg, er prisen høy. Kjøpmannen tar bare betaling i feilfrie edelstener. 3 stykker, for å være nøyaktig. De eneste edelstenene av denne kvaliteten her i traktene er pyntesteinene som er murt inn i bymurene. Jeg har funnet de 3 største for deg. Det eneste du trenger å gjøre er å fjerne dem, unngå vaktene og ta dem med til butikken. Bare sørg for at steinene fremdeles er feilfrie når du leverer dem. Hva er det du vil? Jeg er her for å kjøpe røverantrekket. Beklager. Jeg tror ikke en sånn som deg har råd til mine priser. Farvel! Det var synd. Jeg får stikke og satse disse edelstenene på kamelløpene, da. Hva? Vent. Har du edelstener? La meg se. Disse steinene er så tunge at jeg nesten ikke greier å løfte dem. Du vil ha steinene, jeg vil ha antrekket. Har vi en avtale? Definitivt! Hvis du vil kjøpe disse gamle filene, skal ikke jeg protestere? Alle salg er endelige. Ingen bytterett! Det er åpenbart at antrekket er nøkkelen til suksessen hans. Han hevder at den en gang tilhørte en ekte
jobbe. Uansett, det er bare brukere som mestrer under Cooper-fokusen som greier det. Høres ut som en perfekt anledning til litt avlytting. Super idé! Bare én ting. Det antrekket kommer ikke til å lure vaktene. De kjenner alle her, og de kommer til å se at du er utenbys fra med en gang. Du bør holde deg skjult. Takk for infoen, Bentley. Jeg er på vei. Nei, trykk på trekantknappen for å bruke den. Bra greier, Sly! Nå får du komme deg av gårde. Sly, ikke la noen se deg! Hvis vaktene ser deg, er det over, Sly! Jeg er litt småsulten. På tide med en god bit. Vet du hva, Sherry? Jeg tror dette klimaet gjør deg godt. Du har mye flere drinker enn før. Åh, Cyril. Du får meg til å rødme. Så, jeg antar at operasjonen går på skinner, hva? Selvfølgelig. Alt er i den skjønneste orden. Jeg har disse lurvete tjuradene fullstendig under min kontroll. Jeg har aldri sett bedre forfalskninger. Dokumentene de produserer er av høyeste kvalitet. Perfekt. Når jeg får dem tilbake til min egen tid, og den kongelige avstamningen min blir oppdaget, kommer jeg til å få ubegriplig mye makt og penger. Det er bare et lite problem. Vi må mate de små arbeiderne våre, men begynner å slippe opp for forsyninger. Han som kaller seg Panteren, virker som han jobber best når jeg gir ham skorpionklør. Avskyelig! Ok. Jeg skal få det levert øyeblikkelig. Hva som helst for å få skadedyrene til å fortsette å jobbe. Ja, en ting til. Fortell vaktene at hvis de ikke tar Cooper, får de sparken hele gjengen, og så blir de henrettet. Hørte du det, Sly? De lager en falsk kongelig identitet for Le Paradox i nåtiden. Hvis det skjer, blir han nesten ustoppelig i vår egen tid. Perfekt. Og jeg som akkurat hadde vasket hallen. Panteren trenger skorpionklør. Kanskje vi kan bruke dette til vår fordel? Du burde advare meg før du gjør det der. Jeg lurer på om jeg kan trene vaktene til å lage peanøttsmør. Jeg må huske å ta med et lommetørkle neste gang. Jeg greier nesten ikke å vente til dette er fullført. Og jeg kan... jeg mener, vi kan dra tilbake til her. Det må være alt kamelhåret.
Du godeste, du jammen meg graciøs. Du som et helt danseensemble. Hihi, jeg håpet at du skulle si det. Si meg, hva synes du om denne lille sanggruppa? Vel, disse tørre omgivelsene tar fullstendig knekken på bihulene mine. Jeg har nesten ikke fått øvd på musikken min i det siste. Vil du høre? Ikke egentlig, men hør nå her. Ikke svikt meg som de andre idiotene, Sheri. Jeg vil nødig at du skal bli her på permanent basis. Jeg skal sørge for at det ikke skjer. Bra, for de andre har mislyktes. Selv Penelope, og hun var liksom en smartinge. Men nå må jeg vende henne ryggen. Skjønner du? Ja, selvsagt. Alt går som planlagt. Men du har ikke tilfeldigvis litt kamelost. Egentlig ganske grusomme greier, men tyven som kalles Tigeren er visst avhengig av det. Og reservene våre er nesten tømt. Kan vi ikke bare sulte ut de elendige bandittene? Greit. Jeg sender et bud. Flere leveranser? Nei, tenker du det samme som meg? Jeg forstår deg, hvor vakre høyde. Kamelost? Pass på hvor du sikter med snablen. Teite vakter! Kan ikke engang plystre en skikkelig melodi? Så, noe mer? Nei, jeg tror det skulle være alt. Når dokumentet er ferdig, skal jeg levere dem personlig. Magnifikk! Da har jeg dem snart. Det er en bitte liten ting til. Han som kalles Løven ser ut til å foretrekke kobrahaler. Og du vet hvor vanskelig de er å få tak i. Greit, du skal få dem. Men det er best jeg snart får de papirene. Glad jeg ikke er fyren som må finne kobrahaler. For en fantastisk dag å dra på tur. Nei, jeg fikk en sprø idé. Antrekket funker kanskje ikke på vaktene. Men utenforstående som ble Paradox og frøken Decibel ser sikkert ikke forskjellen. Hun venter på en leveranse til tyvene, ikke sant? Prøv å bruke antrekket til å utgi deg forbudet. Hvis de går på det, vet vi hvor tyvene holdes fanget. Strålende plan, Bentley. Og for å sørge for at den er idiotsikker, skal jeg bruke... Nei, Sly! Ikke si det! Den italienske aksangen min! Jeg sa sprø, Sly! Ikke selvmorderisk! Når du har på deg røverantrekket, trykker du på R2-knappen for å aktivere egenskapen. Nei, trykk på trekantknappen for å bruke... Og hvem er denne lille pipestilken? Ja, identifiser deg umiddelbart. Ja, det er meg, Bude. Var det noe dere trengte? Jeg kan ikke si jeg kjenner igjen den rufsete fremtoningen. Den andre fyren er syke. Noe med slangebitt eller noe. Er det noe galt med stemmen din? Nei, jeg har snakket sånn hele livet. Så festlig. Jeg skjønner. Vel... Hvis du virkelig er Bode, så kan du vel de vanlige bestillingene, eller hva? Hva slags mat foretrekker panteren? Panteren elsker skorpionklør. Han virker ekte nok. Gudskjelov for det. Her har du leveringsstedene. Fort deg. Sly, det er bra vi er i Arabia. For i Italia hadde du blitt bura inn for den aksangen der. Nå får vi redde tyvene.